skal vi med veis ende. Vi har reist Norge rundt, rett og slett. Jeg har fått noen kommentarer på at disse blogginnleggene har en liten feeling av Norge rundt. Well, there you go. Koda mann, dem har tatt hver sin luksustaxi til hver sin kant av byen. Tor, send vi av gårde nå. Og nå skal vi andre også disperse. Go home, rest our weary souls. Takk for at dere var med på ferden.